Hei, Arild Edak skal vise Wombat Living, arbeidsstol, barn, elektrisk seteløft. Her har vi elektrisk seteløft, meget lav setehøyde. Vi har muligheten for å regulere setedybden enkelt, uten bytte av deler. Tilsvarende på fotplata, armlen. Vi har gode, store hjul som triller lett. Sentralbrems. Stort spenn på løftehøyde. Vi har ferdig forberedt feste for vest, hoftebelte og så videre med fikslokker. Standard med kjørehåndtak, bruker mye og anbefaler kjørebøyle, som også gjør det lettere å tilte stolen. Som dere ser har vi et godt utslag både forover og bakover på setetilt. Og vi har også mulighet til enkelt å regulere ryggvinkel. Stort utslag på ryggvinkel også. Og følger da etter med rygg. Rygghøyderegulering også i tillegg. Stolen kommer standard med grå setepute, ryggpute. Andre farger kan velges. Store hjul, fotplate, armlen og kjørehåndtak. Ytterligere informasjon finner dere ved å klikke dere inn på etak.no.